De hadde sånn der D-vitaminer, 3 for 2. Ja. Det hadde de sist når jeg kjøpte sånn... Ja. Var det sånn D-pøls? Ja. Ja. Det er jo så mye av det. Så. Nei, det var... Nei, det var ikke tilbud. 139, så var det for en pakke, og så var det 3 for 2 stor. Ja, og så var det sånn ekstra... Ja, det var så, akkurat sånn... Sånn apotekversjon, ja, sånn, sånn, som var litt ekstra. Ja. Jeg bare dro... Denne boblejakka opp sånn, ja. Over øra. Da ble det greit å stå ute. Jeg stod der lenger, eller? Nei, 4 minutter, 5 minutter, kanskje. Ja, det var greit. Jette, jette, jette. Det er ikke morsomt her. Det er god plass her, vet du. Bare kom du. Takk skal du ha. Takk skal du faen ha.